Da har vi hatt en bare liten gjennomgang av hele oppgavesettet. Beklager at vi glemte dere bak der, men bare dratt gjennom hele settet som sådan, og ser at det er en god variasjon i det, og nå skal vi gå mer detaljert til verks på hver enkelt oppgave. Poenget her er altså at jeg solgt noen varer, eller kjøpt noen varer fra Hongkong, levert på kaja i Hongkong 20. desember, og så er den på en båt og ankommer da Oslo 20.1. Her går de ombord i båten, og så går den båten på bølgen blå, og så er den her. Og spørsmålet er hvem sine varer dette her er nyttårsaften. Og det sentrale er da overgang av risikokontroll, altså hvem, hvis den båten synker da nyttårsaften, hvem har da et problem? Det gir svaret på hvem som har risikokontroll for varene. Og egentlig så er jo mye av svaret gitt her, sant? Fordi at det er, de har forsikret, og hvem har forsikret? Jo, det er kjøper som har forsikret, spedisjonsfirma. Frakt koster, det står ikke sånn, det står på en måte ikke hvem som engasjerer forsikring da. Men det står i hvert fall at det koster for hele partiet. Disse kostnadene ble fakturert og betalt 20.12. I 2062 for til at ble fakturert mot kjøper, klær en gro. I hvert fall så er selger ferdig med varene her, og det er ganske klart at risikoen er klær og en gro sin, og det er dermed så er dette et varelager for klær og en gro. Så tidspunktet er ganske klart at dette er et varelager. Og spørsmålet er da til hvilken pris, til hvilken verdi, hva inngår i varelagret? Jo, det går ikke bare at varene er kommet til kai i Oslo, men sant? Det inngår også at varene er kommet opp i Reoland i Oslo, eller hvor det nå måtte være, inn på Reoland. Så alle kostnader frem til dit. Og da må vi ta med alt som er med, selve kostprisen, pluss frakt og spedisjon. Og selv om da, det er jo spørsmålet om alle de fraktkostnadene er ikke påløpt nyttårsaften, men det er greit å ta med helt alt frem til der da. For du kan si litt av frakta vil jo påløpe i januar, men det er greit å ta med hele greia. Men så spørsmålet, hvilken kurs skal vi bruke på selve varekjøpet? Hvilken valutakurs? Dette er jo i utlandsvaluta, jeg husker ikke hvor mange dollar det ble da, men spørsmålet er hvilken kurs vi skal bruke, og poenget da er at vi skal bruke transaksjonsdagens kurs, det vil si vi skal bruke den kursen som gjaldt når vi kjøpte varene 20. desember. For det er da transaksjonen skjer, det er da på en måte varen går over til vår risiko, den går over i båten. Men når vi da betaler, så betaler vi mindre, og da får vi en valutagevinst. For at vi betaler faktisk mindre enn det vi trodde vi skulle betale, for at da plutselig dollaren utvikler seg for oss positivt, og så får vi en valutagevinst. Spørsmålet er da om det er en finansinntekt, eller om det skal inngå i redusert varekostnad. Det er jo et diskusjonsspørsmål da. Men når det har ikke kommet så langt, så er det mer enn bra nok. Ja, hvordan ble regnskapet påvirket? Ja, det ble jo påvirket av den transaksjonen der da, og da må vi ha med alt som er, for å si det sånn. Jeg tror vi bare går på løsningen. Her har dere den... Alt som inngår har jeg tatt med helt frakta hele varene. Her kan du si at litt av frakta vil da egentlig påløpe etter nyttår, men jeg tror man fleste ville ta med frakta helt fram. Anskaffelseskosten for varene påvirker bare balansen og øker balanseposten. Motpost er forskudd. Motposten er forskudd leverandører. Varepartiet ble forskuddsbetalt med 114. Klæringro skal rapportere en valutagevinst i resultatregnskapet, og så videre. Ja, så står det som alternativ finansinntekt må aksepteres at valutagevinsten inngår eventuelt i varekretsløp, eller føres mot varekostnadene, i og med at den knytter seg såpass til varekjøpet. Kan jeg spørre? Ja. Før vi tenker på, sa du at det var på en måte over båten, fordi det var skikking av risikokontrollen. Ja. Hvis det er bra
Tenker du på den kaja eller den kaja? Jeg tenkte på den kaja i Kina. Siden ja. Det står en leveringsbetingelse som fikk jo et kaj. Så hvis den brant på kaja, så var det ikke så var det klær i grus i tatt. Det var det. Selv om de ikke har beskikket. Ja, så lenge. Ja, skal se. Det står, hva sto det? Det sto fritt levert. Er levert på kajen. Ja. Ja, det har du gått et poeng i. Altså på en måte at når varen hvis de ryker på kaja, så er det fortsatt selger, mens hvis de går over i båten eller på en måte levert her da, så går de over på kjøper. Ja, og kjøper eller selger er ferdig med sin risiko. Mm. Ja. Ja. Ja, du ja, det ja, altså ja. Ja, du kan si at primært så er det som avgjør det, og så sekundært så får bekreftet gjennom at de også tegner forsikring og forsikring underveis da. Altså du, klart at når du da har når på en måte selger har overtatt risikoen, så du kan godt si at det, tidspunktet er her, altså det her leveringstidspunktet og dermed bokføringstidspunktet. Og så bekreftes altså det står i betingelsen som du sier, det er helt korrekt. Det står i betingelsen. Og dessuten så bekreftes også det ansvarsforholdet gjennom at den tegner en forsikring. Ja. Sant? Ja. Men det, rekkefølgen er korrekt. Ja. Ja. Nei, du har et godt poeng. Altså, kriterier er leveringsbetingelser. Og her er de egentlig kanskje uttrykt klarere i det at det står levert kai. Og så får du bekreftet gjennom forsikringen at de tar en forsikring. Ja. Ja, helt korrekt. Ok, så står det Klaring og selger sine produkter med hovedsakelig på motemessa, ja, og jakkene var med kolleksjon på motemessen høsten 2062, og butikkene som undertegnet og betaler ordrene på motemessen får 5% rabatt. Det vil altså si at de får 5% rabatt dersom butikken betaler varene på forskudd. Og det, du kan si sånn rabatt, det er reduksjon av saksinntekten. Det er ikke på en måte en reklamekostnad eller en kostnad, men det er en reduksjon av saksinntekten. Så den må vi da trekke fra. Butikken skal betale X moms i første omgang på forskudd, og så gjøres det her opp senere, for å si det sånn. Det som skjer der, det er at du først betaler eller bokfører den forskuddsbetalingen, debitbank, kredit, forskudd, kunder. Og så når du leverer jakkene, så bokfører du da også momsen. Dette er bare forskudd, men varen blir levert her. Og da, egentlig så står det her debitbetaling, det skal jo så debitbank, enten debitkundefordring, for da får du på en måte et krav mot kunden på at han skal også betale momsen, eller så betaler han den samme dato inn på bank. Debitbetaling, altså enten bank eller kundefordring, og så her bokfører du da selve salget. Og salgstransaksjon, bare for å ha sagt det, altså, hvis det her nå ikke vanker forskudd, hvordan vil det her se ut da? Hvis det ikke vanker forskudd, så er det salgstransaksjon av det her. Jo, det vil være i balansen, så får det kundefordring. Ja, nå er jeg dårlig i hoderegnet, men 8170 pluss 2042, 12000, nei, 10000, 212,15 50 mener jeg. Sånn at du får en kundefordring på det. Du får et salg på 8170, og så får du utgående moms på 2042,50. Dette er selve salgsrelasjonen, sant? Med moms, X-moms og momsen for seg selv. Så har det skjedd her da, at ja. Det var nesten tristeste farger vi kunne finne her, men det var den vi hadde. Men så har det altså skjedd på forhånd her da, at kunden har allerede betalt ved inngående avtale, så han betalt 870 inn i banken. Så det er på en måte bokført da fra før.
Og han skylder oss da fortsatt de mellomlegget på 2042. Det der skulle være relativt grei, egentlig. Du må bare bokføre det her som et forskuddsbetaling først, og så kommer selve salget. Og da ser dere at han kun skylder oss gjennom den transaksjonen fortsatt momsen. Så har vi en annen kunde her. Ja, det er også Raufoss Klær var med her, ja. Det var også en annen kunde. Nei, det var Raufoss Klær der, ja. Og så var det en annen kunde her, var ikke det? Revetal. Hvor de står den, ja? Revetal Tekstil, ja. Kjøper vi våre vekter, men vi tar det ikke på vår skudd. Begge butikkene får varer levert 20. mars. Ja, den er vel mer kurant. Det var Revetal, ja. Det ligger vel nede i Vestfold, hør du ikke? Og her har dere da en helt ordinær transaksjon. Sånn, for det var ikke noe forskudd, så det er jo en helt ordinær transaksjon. Den må ikke kunne. En, hvordan en salgstransaksjon bokføres. Med moms på kundefordringa, X-moms, salg, og så skyldig arbeid, skyldig MVA. Så betaler de, og det er jo bare debet bank, og så kredit nullstillet kundefordringa. Det der kan dere, sant? Ja. Men det er viktig, liksom, altså det må i hvert fall forventes at dere kan hvordan en salgstransaksjon foregår. Men så konkurransen har, ja, og prisene faller. Finn ut at klær en grov, finner at de nå har fått kjøpt jakkene, at de kunne fått kjøpt jakkene til 100 per jakke, og at de besluttet å sette ned salgsprisen på jakkene til 160. Det er 400 vårjakker på lager per 30. De vurderer det som rimelig sikkert at jakkene blir solgt for 160 i april. Det er ikke spesielle salgskostnader knyttet til disse jakkene. Hva må vi gjøre her? En laveste verdisprinsippvurdering av disse jakkene. Og gjør vi det, så ser vi at det ikke er behov for nedskriving her. Vi må ta utsalgsprisen på jakkene. Det skal være laveste verdisprinsipp. Hver jakke anskaffes kost på 136, virkelig verdi 160, og det er da ikke behov for nedskriving. Selv om den har vært et tøft marked, for å si det sånn. Det er en helt ordinær lavestverdisprinsippvurdering. Og så har de da åpnet denne internettbutikken. Våre kan selges for 650, inkludert moms. Da må dere da dele på 1,25 og finne X-moms. Og betaling på kreditkort ved bestilling. For å få fart på salget har man utvidet tiden for angrefrist, og at kundene ikke skal betale frakt. Angrefristen er 14 dager, butikken utvidet til 2 måneder, 60 dager. Det vil si at da skal de egentlig, de har her ikke noe statistikk på hvor mye som kan komme i retur. Og da må de, altså her tror jeg at dere ikke skal være for strenge mot dere selv. Hvis dere da her nå, altså hvis dere da for eksempel har vist selve salgstransaksjonen, vis hvordan den er, ganget ut det og tatt det som en ordinær salgstransaksjon, og så bare sagt at det kan jo diskuteres da. Kan for eksempel følgende si at altså, hvis du tar transaksjonen, men transaksjon, hovedtransaksjon, og samtidig viser at du har tenkt over dette med angrefrist, så er det greit likevel. Du kan få i hvert fall en B på det. Og hvis du for eksempel da sier at ok, salgstransaksjonen her ser ut sånn som det her, det kan diskuteres om egentlig man burde utsatt inntektsføringen til angrefristen var gått ut. Her har vi ikke noe statistikk å gjøre på, men så kunne dere komme med følgende utsagn. Men i og med at angrefristen går ut i samme regnskapsår, i løpet av sesjonen, så har det ikke noe å si uansett. Og da kan du like godt bare bokføre på salgstidspunktet og håpe at det ikke blir en karretur. Altså bokføre returen etter hvert som den inntreffer. For det, poenget er at vi er jo midt i et år likevel, så dette vil være avklart før vi skal gjøre regnskapet i desember. Hvis det ikke da, hvis man skal være, gjøre dette her korrekt da, så må man jo først bokføre selv betalingen, og poenget er at ved betaling, så i og med at du har forskuddsbetaling her, og på en måte han får jakkaen,
så må du da betale momsen på, så får du et skyldig moms på det første transaksjonsbeløpet. Men så skal du da vente, det blir en sånn timelag her, så venter du med inntektsføre til returperioden har gått ut. Men mitt budskap er, dersom dere bokfører salgstransaksjonen her, nå med det samme, og så kommenterer at her burde vi kanskje ha ventet på grunn av returfristen og sånn, så er det rimelig greit likevel. Jeg tror det var innmari få som har splittet det her på en korrekt måte. Nok en gang så kommer på en måte behovet for salgstransaksjonen opp, behovet for det. Og hvordan ser den ut da? Jo, det ser ut som at da blir det salgsinntekt her i stedet for kreditforskudd kunder. Da tar du den allerede på tidspunktet her, og så må du da selvsagt redusere salget med seilende returer. Altså vanlige kreditnoter reduserer jo salget, sant? Skal jeg vise hvordan det ville sett ut da, hvis vi hadde gjort det på en helt sånn tradisjonell måte? Tatt hele salget ved levering, og deretter bare redusert for senere turer. Da ville det her se sånn ut. Altså, tanken er, vi vet, dette er kanskje det vanskeligste på en oppgave, egentlig. For egentlig så er ikke oppgave heller så vanskelig, men det her er litt vanskelig. Altså, hvis vi nå sier at, ok, vi vet at det er returrett, men vi tar og bokfører noe likevel. Da vil det følgende skje. Vi får en kundefordring. Nei, vi får en betaling faktisk. Poenget er at kunden betaler. $32,500. I stedet for kundefordring så går det debitbank. Og så sier vi at det her er salg med 26,000, og så er det utgående moms med 6,500. Men så sier du at ok, her er egentlig, vi skulle kanskje ha ventet, vi skulle kanskje ha bokført det her som er forskudd og ventet med inntektsføret til returperioden har gått ut, men vi tar det sånn likevel. Og så tar vi heller da å redusere salget med senere returer. Vel, så kommer det en retur. Det kommer en retur på hvor mye? Jo, på 3250 med moms. Ok, de 3250, dem må vi betale til kunden. Vi må redusere salget vårt med nettoen av det som blir 2600, blir ikke? Ja, for det er akkurat 10%. Da må, nei. Vi må ut her, ta 3250 og betale til kunden. Men det gjør jo at vi også får redusert den momsen vi skal betale på 650. Men så må vi også redusere salget med 2600. Så det blir akkurat motsatt. Det er jo sånn, altså en kreditnota er jo akkurat det motsatte av salgsbokføringen. Vi bokfører en kreditnota akkurat motsatt av salg. Og da ser vi at dette her blir korrekt, og vi ser at summen som gjør her er akkurat som der. Det er bare et tidspunkt som er forskjellig. Ja. Så, men det er innmari stor forskjell. Altså, det jeg prøver å få fram her, at det er en stor forskjell på en måte, og på grunn av at det er litt komplisert med returrett og sånn her, så står du helt fast, og så hopper du over det spørsmålet. Sant? Og så vet du egentlig hvordan, bare ta en liten forenkling da, tenk hvordan ville dette vært hvis det ikke var noe returrett? Hvis det ikke var noe returrett? Jo, da ville det være sånn, og så plutselig er det en som får innvilget retur likevel da, vel, så reduserer du salget med han ene 10%, en av 10 kunder. Og da har du plutselig svart på spørsmålet. Men ikke la på en måte et sånn litt kompliserende element gjør at du ikke svarer på det helt tatt. For hvis du nå tar det som en enkelt sak, og jeg tror vel egentlig i praksis, så tror jeg kanskje de fleste bare bokfører, så tar vi ned returene etter hvert som de kommer. Og så vil det her egentlig bare være et problem hvis det her er et stort omfang med nyttår. Men det du kan gjøre nyttår, vet du, så kan du si at, ok, la oss si at du har 60 dagers returrett da, og så gjør du siste salget
23. desember, så vet du at innen 23. februar så vil jo alle returene ha kommet. Da må alle returene eventuelt ha kommet. Og så skal du begynne med dette regnskapet 1. mars. Så tenker du, nei, bokfører hele greia 23. desember. Og så ser jeg, når de skal beregne regnskapet mitt, så vet de om jeg må gjøre en korreksjon for det returene. Så det tar du enda med for en sånn praktisk løsning som vi nettopp nevnte. Ser du hva poenget er? Altså poenget mitt er på en måte at da ikke et kompliserende element gjør at alt ryker. Ta noe heller da bare og føl det som en ordinær transaksjon, og så kommenter vi siden av som alternativ. Ok, hva skjer helt til slutt her da? Ja, hva ville løsninga blitt under IFRS? Det har ikke dere noen forutsetninger til enda, å svare på enda. Det skal vi ta torsdag om en uke. Men den ville vært den samme. Der har du på en måte en sånn betinget at du skal vente returretten. Når det ikke er statistikk, så skal du vente til returretten foreligger. Poenget vet, som vi nevnte, et årsoppgjør, og du skal begynne med årsoppgjøret i mars. Poenget er at du har ikke bare statistikk når du skal utarbeide årsoppgjøret. Du har jo faktisk faktum også. Du vet hva returen ble, og da kan du jo korrigere regnskapet for det. Så må dere forberede på det brutale. Temaskiftet, skatt. Da er du ikke plutselig over i en ny verden, annen verden. Temaskiftet, skatteoppgaver. Sånn er det. Ok. Hva først dere tenkte på skatt? Men ikke IFRS, du nevnte så vente til returperioden. Det er samme regelen. Der skal du vente egentlig til returperioden er gått ut. Men hvis du har god statistikk da, på det, så kan du på en måte ta et anslag på returen. Men her har du ingen statistikk, og da skal vi vente til perioden har gått ut. Ok, brutalt temaskifte. Skatt. Når det er skatt, så hadde det vært ok. Først jeg har tenkt på i høyet mitt da, det er S1, S2, S3. Og det bør dere vite hva jeg får noe, for det har jeg terpet mange ganger. Ok. Litt annen skatteoppgave enn tidligere. Jeg fant ut at en av opplysningene her var fullstendig unyttig, unødvendig. Bruker vi en tallet i kolonnen her til noe? Nei. Jeg er bare med. Jeg vet ikke hvorfor den er med. Men det er kanskje en oppgave vi gjør som har tatt med, for han måtte ha disse tallene for å regne seg fram til fornuftige tall, for å si det sånn. Men ellers så trenger ikke dere, ja, i hele tatt. Ok, informasjon. Ja, S1, S2, S3. Altså, vi har litt informasjon om midlere forskjeller, opp og ned. Ikke noe annen informasjon enn det. Og så står det frem til hit, så dreier alt seg om midlere forskjeller. Og så begynner liksom litt tekst om resten. Og så skal vi beregne skattekostnad, årsresultat, betalbar skatt og USA skattefordel. Vis beregninger. Legg merke til hvor lettvint det er å svare på de to første her. Skattekostnad, årsresultat. Oppgave på en time. Hvor lang tid bruker vi på å beregne de to? Vi ser på klokka. Hva består S1 av? Og det kan vi si at den er, det står at selskapet har et resultat for skatt på 12,50. Her er det nok en gang at det ikke står noen skatteprosent, men på det tidspunktet var den 28. Jeg er helt sikker på at dere får en oppgave der skatteprosenten er 27. Og jeg er også like sikker på cirka at den er oppgitt. Det bør den være, spesielt i år da, hvor det har vært en endring. Ok, forventet skatt. 12,50 ganger 0,28 er lik 350. Det er to grunner til at den virkelige skatten blir forskjellig. Og det er effekt av PF, og det er bom i fjor.
Ingen information om bom I fjor? Eller egentlig så har vi en egentlig bekreftelseoppgave på at den var null. Hvorfor det? Jo, for at avsatt skatt var null, for vi har et underskudd til framføring. Dermed så var jo avsatt skatt null og betalbar skatt null. Så her ellers er det ofte sånn at det ikke er sagt noe om det, at det ble forskjell med dem to, men her så har vi egentlig en bom I fjor på null, for at det var ikke avsatt noe. Effekten av permanente forskjeller står I neste setning. Skattemessig ikke fra kostnader, 100 000, effekten 28. 3, 7, 8. Årsresultatet da? Jo, det resultat før skatt på 13, det at utrolig mange som gjør dette feil altså. De blander sammen skattemessig og ja, betalbar skatt og alt sånt, men poenget at det skattekostnaden som skal inn her. Det den totale skattekostnaden, den du har beregnet I S1 her, den virkelige skattekostnaden, den skal inn her på 378, og så får du et tall her nederst, årsresultat. Jeg så på klokka, det tok meg 3 minutter å gjøre på tavla. Og det bør jo være enda kortere å gjøre det på papir. Og da har jeg svart på de to første spørsmålene. Og hvis du hadde stoppet der da, hva var så morsomt? Nei? Nei, ok. Men det, på en kalkulator så tar det meg et halvt minutt da. Så da går vi fra 2 minutter til 2,5 minutt. Ok. Og hvor mye av, her har vi svart på da. Hvis du har stoppet der nå på det spørsmålet der. Ja, da er du snill. 40 kanskje, så da du oppe på en E+, da, eller noe sånt. Ja, du har I hvert fall skåret litt. Men vi må videre, sant? Og da som vi sa til dere her, at har vi hatt en oppgave her før? Nei, jeg tror ikke. Nei, men du spurte om henne. Vi ble litt I tvil, men den oppgaven jeg nettopp har borti. Så tenkte jeg at, men så kom jeg på at jeg ikke noterte at vi har gjort henne, men jeg visste at vi har diskutert henne I pause her. For det var liksom kjente tall og sånn. Ok. Vi må altså nå splitte det her. Hva har vi? Vi har MF, altså vi kommer ikke, vi har MF, IB har vi. Hva MF, IB her? De her. Vi kommer ikke videre før vi har beregnet MFUB. Og det som utfordringen nå, det å beregne det. MF eller MBFUB. Skal vi ta den enkleste først? Ok, vi skal ha for goodwill, altså det vi gjør. Vi setter regnskapsmessig verdi, skattemessig verdi, midlertidig forskjell. Goodwill, bygg, det er forklart I essensforledningen, men vi bare tar det likevel, for dette en oppgave som litt, det som skiller en oppgave her akkurat det her. Resten helt standard, men akkurat dette forskjellig. Så har vi bygg, og så har vi maskiner og interiør. Skal vi ta den enkleste først? Det står nemlig her. Økonomisjefen også beregner skatteøkende midler til forskjeller knyttet til maskiner per 1/12 på 276. Hva det han sier? Jo, han sier at den her 276. Og det står midlertidig. Skatteøkende midler til forskjeller, det vil si at regnskapsmessig verdi er større enn skattemessig verdi. Regnskapsmessig verdi har vi også. Den står oppført her til 22,50, men det ikke så viktig, for han oppgitt den her. Men de andre til litt mer kompliserte. Men det vi har hjelp til, det at vi har UB.
Vi har ingen tilganger, unntatt maskiner da, den ferdig med. Altså poenget som gjør dette her lett, det at vi har oppgitt UB. Vi har oppgitt årets avskrivning, som gjør at vi kan regne oss fram til IB-en, regnskapsmessig verdi IB. Og så har vi også skattemessig, så har vi midlertidig forskjell borte, der oppe, som gjør at vi kan regne oss fram til skattemessig IB. Og så står skattemessig avskrivning her. Litt komplisert. Vi skal ta det en gang til, rekkefølge her, altså som vi gjør på alle tre. Vi har oppgitt regnskapsmessig UB. Ingen tilgang avgang på de tre delene her, de tre klassene her. Det gjør at vi kan beregne det kun en post som utgjør forskjell mellom IB og UB, det avskrivning. Det gjør at vi kan regne fram til regnskapsmessig IB. Og så tar vi regnskapsmessig IB og korrigerer for midlertidig forskjell per IB, så har vi skattemessig IB. Det blir lettere når vi gjør det her i praksis. Og så trekker vi da fra årets skattemessige avskrivning som er oppgitt her. Skal vi sette på en formel da, og så skal vi ta pause. Vi har regnskapsmessig UB pluss avskrivning årets er lik regnskapsmessig IB pluss minus skatt pluss minus midlertidige forskjeller IB gir skattemessig IB minus saldoavskrivning gir skattemessig UB. Og så sier vi dette for goodwill. Vi sier det for bygg. Og vi sier det for inventar. Da beregner vi dem, og så skal vi sette opp midlertidig forskjell på. Og dem som nå synes at pausen blir for lang, kan jo for eksempel sette seg og regne ut det der nå. Men de tar en liten pause.